Finnøy. Naustdal. Årdal. Hei, her sitter jeg da med pakkebilbunken min da. Og så lengter jeg tilbake til det her gode nærmiljøet der jeg kommer fra. Der det en kjempeflink lærer som sørger for at datteren min får en god skolegang. Der det noen sånne ildsjeler på idrettsplassen som har skapt stier rundt omkring boligfeltet rett ved der jeg bor, slik at vi kan komme oss ut på tur eller idrettsplassen som får is om vinteren for noen orker å legge den isen. Også det at jeg visste når mormor var dårlig, at vi hadde den gode hjemmesykepleieren som passet på og ga litt ekstra stell. Tynset. Radøy. Averøya. Stjørdal. Og det er derfor jeg gidder å sitte og bla i bunkene og finne argumenter for hvordan vi kan styrke nærmiljøene, så at vi har sånne store og små fine nærmiljøer rundt omkring i hele Norge. Og det er for det gode nærmiljøet rundt omkring i hele landet.